Das hoor jij in weke duvig zee. Fullt vevnet fløyk upp i du mellom måne og jord. Ansiktet på en vestalinne som tronet skjønn i vest, og elskovspilen sprang ut fra gudens bue med en kraft som for å ramme 100 000 hjerter. Da så jeg flammepilen slukne ut i lyset fra den kyske våte måne, mens dronning Vestalinnen fortsatt dvelte i pikelige drømmer, uforelsket.